Hvem ble det? Ja, der ble det tidspress. Jeg tror den hadde jeg hatt litt bedre tid, så skulle jeg nok fått det der. Men der begynte jeg å vippe litt, og jeg måtte ha hatt en rygg til noe der. Progress one. One er overraskende lettere enn jeg trodde. Progress 2. Det jævlig fint å få en mye inne der, og så begynner han å klatre, og så begynner han å gise toppen. Progress 3. Men jeg skal ha med bil. Progress 4. Fyker bra. Fyker skal jeg gjøre det. Progress 6. Det er god. Så rett å få inn på femmeren egentlig da. Ja, men han fikk marker. Ja. Ja. Enda godt. Men ingen andre. Progress 7. 3,5 minutter. Faster, faster. Jeg har skjått et sted. Den kan jeg skrive på. Stopp time. Progress 8. Ja, men proppen er klar over sånn. Ja, ja, ja. Det er derfor noen av oss ikke vinner, og det er noen andre som vinner hver gang. Progress 8. Progress 10. Stupid game.